å si. I love rifle. Jeg er innocent. Er du traitor? Ja, det er jeg. Er du det? Ok, kan jeg være med deg inn i traitor-rommet? Hvordan kan jeg... Ok, greit. Hvor er du? Jeg står rett ut for traitor-rommet, ikke sant? Hvor er du igjen? Der er du. I'm here. Behind you. Here. Ja, ok. Jeg bare løper imot deg, og så løper du med meg. Ja, men jeg må føste på at ingen ser meg, vet du. 3. I'm gonna kill you. Come on, Yogi! Yogi! Hva var det? You killed me. Well, it's not in front of her ammo crate. Oh, fuck. What? It survived. Survive. It was Mission Impossible. I was going to go like all epic and tank mines and stuff, and then I died. Yes, we got him. Yeah. Fine. I need. You need a double. You need a double. No, you don't need. I'm soon level up. Oh. Ah! No. You're leveling up stuff. Nå filmer jeg. Kanskje ikke så godt. Han var rullet på tideren. Ja, ok. Sånn. Nå, nå. Ja. Bare fly litt høyt opp, så vi har litt spillerommet. Skjer det noe gale, så bare kjapt trykker du, scroller du og trykker eject hvis du ser at du kommer til å cache. Ok. Ok? Ja, hvor skal vi? Ok, så hvis du bare eksperimenterer litt med å svinge litt sånn, du kan slå av auto-hoveren nå. Da slipper du det at du... Eller, du kan ha den på hvis du skal ha det veldig trygt. Men da kan du ikke gå fremover noe særlig. Oh god, what the f... Ah! No! Oh my... Dør du? Nei! Hopper du ut av? Jeg lever! Er du unconscious? Er det timeglass på skjermen din? Nei, jeg lever! Så du går bare på bakken? Ja, jeg blør! Da legger jeg da. Og du nå. Kan fly litt høyere opp, så kan du bare eksperimentere litt. Neida. Holy shit! Hva er det du driver med? Ok. Take the log, take the log! I've got this. No! We need that shit. Whoa. The fuck? Hey, what the fuck? What? Money farming. I'm money farming, you know. Let's do this a lot. Yeah.